Ja, skal du bare bli kjent, eller? Den er fullere av sånn. Den er så fullere. Den er så fullere. Du kan jo bare gjøre det der nede, da. Du kan bare gå ned til oss, og så finner du bare der. Og det var Kajfred av Stønne Kjønne Stønsett på Peppers Green Minute. Og utvendet til Okay.